What's up, guys? So today, we'll be going to Arendal. Fuck this intro. Designated driver, jumper, maybe a jumper. Ærlig? We're in Arendal, so we'll be driving out to the competition. Måtte bare sitte sånn, liksom, for å ikke treffe vanndammen, liksom. Det er dritt. Ja, potten da. Hvor faen har flaska du? Nei, ikke. Den, jeg skal bare holde den foran, men sånn driter. Jeg ikke filmer, for this is the GoPro. Damn, den var sånn... Jeg vet. Smooth, ass. Type C. We are Nutbusters, and we are love Red Bull. We are jumping from high heights. We are love. So that's because we need wings from Red Bull. So that's we need Red money, Bull. Man. We need money. Because this shit ain't winning. No. Please, Norsk Tipping sponsor us. Norsk Tipping, we need the money. Boys packing up, getting shit ready to jump. Gonna go to a meeting, or meet some. First, we're gonna go meet the boys. The boys? Skal vi se gutter nå? Hører alle det? Who's messaging you? Yeah, Instagram. Hey man. Klar, eller? Oh, har du med en ekstra bøtta? Jeg har med flere, men dere får ikke lov til å bruke det på konkurransen. Det er min. Jeg har litt lyst til å doble deg igjen. Skal jeg bare ta alliansen? Det er gøy at alle bare har sånn ett sekund. Det er litt høyere enn det du tror på, jeg tror. Ja. Hvor er det? Come on. Nei. Hva skjer da? Det var ikke godt. Oh. Yes! Hva gjør du altså det? Drip. Drip. Følgelig, mann. What you sending today? Some crazy shit, you know? Some crazy shit, hard landing. Hey, are you ready? Millie Bitcoin og begudig man finnes. Tre forskjellige passer gitt om globusen der spinnes. Catch me if you can, man, vi luktes, vi ringes. Catch me if you can, bro, jeg knærter deg i bingen. Tar deg akkurat situasjonen er her. Man er leken min, man leker ikke null fucking lag. Jeg har noen flus i madrassen, noen har det i Sveits. Null klaging, null sitting, snakker null fucking prekk. Tar deg akkurat situasjonen er her. Man er leken min, man leker ikke null fucking lag. Jeg har noen flus i madrassen, noen har det i Sveits. Null klaging, null sitting, snakker null fucking prekk. Yo, situasjonen er landlig. Fire barn med varer til en halv mil, mens voksne menn er fattig. Silke gull og gave på meg, jeg er Gaddafi. Mutteren alltid bad, jeg sier slutt og heng med Addi. Vi har nøkler i alle mulige størrelser, så gjett om de gutta her kan åpne deg noen dører. Vi sitter rundt et bord og må blant vi hører. Og om vi alle er enige, vi går og gjennomfører. For jeg har ikke gjort noe halvveis inn by the bikini. Derfor jeg har ikke lagt meg, men jeg er 20 kilo tyngre. 100 lakken rikere, dama mi hun liker det. Hun spør meg hva jeg driver med, jeg svarer import, eksport og så videre. Jeg setter kragen i sport. Skulle jungen si jobb, shit, jeg løfter opp mitt nabolag. Si suksess, flere fucking sjofer. En nav, man kan putte det på slekt. Det er en blodetterskjøpt dag. Tar deg akkurat situasjonen er her. Man er leken min, man leker ikke null fucking lag. Jeg har noen flus i madrassen, noen har det i Sveits. Null klaging, null sitting, snakker null fucking prekk. Tar deg akkurat situasjonen er her. Man er leken min, man leker ikke null fucking lag. Jeg har noen flus i madrassen, noen har det i Sveits. I'm ready, bro. Get up, bitch.
on cars, that's every day. A million off the tour, that's every day. 100 broads, that's every day. Kicking this money, living large, in every way. Smoking dope, that's every day. That's every day. That's every day. That's every day. Smoking dope, that's every day. That's every day. That's every day. That's every day. I'm 20 years in and I still win. Hanging with the tailors, drinking gin, and I'm dancing. Sunday I will ride to Bugatti, Monday I ride Benz. Any chicken, all of her friends, you know I'm tossing, tossing. Money spin, little money fold. You got one crib, Juicy got four. Only club that I like, gotta have four. Only fuck with my. My mansion sitting on 40 acres. Kobe Bryant from the Lakers, that ass paper. And I still walk through the wall. I don't need no waivers, cause if you niggas get wrong, I'm gonna see you later. Blow on cars, that's every day. A million off a tour, that's every day. 100 broads, that's every day. Kicking this money, living large, in every way. Smoking dope, that's every day. That's every day. Pulling home, that's every day. That's every day. Smoking dope, that's every day. Through your dope, that's every day. You're on a bad. Man, what's good, bro? Yeah. My guy, Jacob, he was almost in the final, but he fucked up. In the classic, bro. Next time, bro. Next time. But we're gonna win the after party. We're winning the after party. Hvorfor er skoen din av, mann? Belly flop, en plass unna finalen. Faen. Jeg kommer 11. Kom! Girard! Kom til gangen! Jeg likte layouten, ass. Gutta, de har Mr. Beast, jo. Gutta, de har sånn Mr. Beast-sjokolade. 80 kroner! Jeg har vært. Ja, og så... Boys are heading to the after party. That is paradise. He came to the final. Yes, sir. Møter han, men liksom han. Hey, my guy, bro. I'm gonna train a little bit. I'm gonna work out a little bit. And you're gonna see me. I'm gonna be the world champion. Hvorfor er skoen din av, mann? Altså, hva ser du som? Hvor er du? Hva ser du? Spiser du? Se på buksa min! Se på sokken min! Hvor spiser du? Du spiser bare ris?
Ja, du ble en sparing, bro! Du må stramme opp, bro. Det er babes her, bro. Du må stramme opp. Hvor er babesa? Hvor er babesa? Det er babesa her, da. Nei. Den som er en der. La meg faen en bit. Så gjerrig, kom med en gang du fucking så at jeg sørte absolutt alt. Du skal ha ris. Hva faen? Come on, flip check. En til. Oh. Yeah. Oh. I have diarrhea on your pants. Nothing can do that. Bro, du er så gjerrig, bro. Jeg vet. Gjerrig fordi han tar ris fra deg? Du er full lenge nå, øver lenge. Du er lenge i luften. Håndfull. Spis. Nei. Nei. How are you feeling, bro? How are you feeling? Ikke bra. Det går bra. Jack and Coke, bro. Det går bra. Han kom opp som av vannet. Det er ikke plass i bilen, men du får det til. Han med Johannes, han er hjemme. Han ble hjemme. Du har plass i bilen. Nei. Hvem faen sitter på? Er det GoPro-en min? Ja. Ole, vi er fem stykk. 1, 2, 3, 4, Ole, 5. What? Da er det ikke plass i bilen, da, din. Da er det plass i bilen. Det er fem seter i bilen. Vi er fem personer. Ja, da er det plass i bilen. Ja, men du skal ikke hjem alene da, kompis. Hva mener du? Alle skal til samme sted. Ja, men du er single. Du skal finne deg noen å dra hjem til. Bro, jeg fucker ikke med folk med dialekt. Det går ikke. Ja, men du har drukket alt for mye til å bry deg. Ja, men så sier du det, så skjønner jeg ikke. Og så bare, bro. Nøstbusser, jeg ser så jævlig opp til dere. Fy faen. Kan jeg få bilder? Nei, hvis du oversitter nøstbusser, hva blir det da? Bolleknusere. Nei, det blir... Ja, med runkegutta. Runkegutta! Bro, han karen her liker meg, ass. Nei, jeg vet om det. La meg redigere den fucking bloggen her, bro. 3, 4, 6. Vi kan kjøpe hot! Det er heftig. Det er heftig. Hey! Sparky Queen! Han har fått hot og alt. Subscribe to Nutbusters. Yes sir. Yes sir.
mission. Abort? Det er abort mission. Ja, det er abort mission. Ja. Beklager. Du bilder med han. Du må, jeg bare mobilen, du må ta selfie med han. Ta bilder med han, ta bilder med han. Jeg er for gammel. Dere må pause sammen. 2, 1. Wow. Lykke til på nettsing. Tusen takk. Ha en fin helg videre. Ha det bra, ha det fint. Hei! Du fikk... Drammen by. Der det skjer. Ikke poste på nøtt. Jeg... Jeg kommer hver eneste dag. Ja, det kommer til introen nesten nå. Nøttbusters! Jeg kommer hver eneste dag. Nei, ikke kaste p***! Ja, selvfølgelig. Flip check! 2, 1! Made it home. From the after party. From the after party. Tomato soup. Yo, Arnold got some nice ladies, you know, I'm just saying, but like, still, it's a lot of weird people out there as well, though, but Arnold, I rated like, you know, 8 out of 10, it's nice, you know. I liked it. Like, good night, people. Good night. We'll maybe see you tomorrow. Yes.